Hei alle sammen! Nå filmer jeg på mobilen min fordi kameraet mitt er i Oslo. And I'm not in Oslo right now, so yeah. I'm back, you guys. I'm literally back. Skal vi se hva jeg kan sette dere? Som sikkert de fleste har fått med seg, så har dette vært litt av et halvår. Det kan man vel på en måte trygt si. Eller egentlig så har det vært liksom et rart 1,5 år helt siden starten av 2020. Så har liksom bare YouTube vært sånn... Ja, jeg har liksom ikke klart helt å finne ut av hva jeg vil poste, og om jeg vil poste, og you know the drill. Og så prøvde jeg meg på engelsk en periode, og så følte jeg liksom ikke det var liksom noe, eller sånn. Følte ikke det ga meg noe mer, liksom. Så da var jeg bare sånn, kanskje ikke jeg vil det likevel. Så føler jeg bare det er sånn masse sånn frem og tilbake, så jeg føler bare sånn, nå er det sikkert ingen som gidder å følge med lenger på denne kanalen. Og det skjønner jeg jo, fordi man har jo ikke så jævla god tålmodighet. Jeg har lyst til å poste for det, så kan de som har lyst til å følge med, følge med! Altså, jeg skal ikke overtenke så jævlig. Så nå skal jeg bare filme, og så bare se hvordan det går. Men ja, nå er jeg i Tønsberg. En liten update. Jeg har flyttet tilbake til Oslo. Fordi jeg skal starte å studere, som blir... Oi, hei på du. Jeg skal starte å studere, som blir veldig rart, egentlig. Nå går jeg liksom bare rundt. Så jeg starter på en bachelor i markedsføringsledelse i Oslo. Heisann. Så jeg har flyttet inn med 3 veninner i, vi har flyttet sammen liksom, i et kollektiv, bare oss 4. Det er veldig sånn spennende, det er litt sånn rart, jeg har aldri bodd liksom med venner før, jeg har jo egentlig vært litt vant med å bo alene liksom de siste årene. Og jeg har egentlig trivdes veldig godt med det, men jeg tenkte liksom, gøy å prøve noe litt nytt. Så nå har jeg egentlig lyst til å ta dere liksom litt med på studenttilværelsen, og hvordan det er liksom å studere, for jeg aner jo ikke hvordan det er, kanskje noen synes det er litt interessant, og... Det er i hvert fall sånne videoer som jeg vet selv at jeg sitter nå og egentlig trenger at noen hadde laget. Så da lager jeg de til eventuelt at andre trenger det, holdt jeg på å si. Ja, boring. Men ja, så nå er jeg i Tønsberg. Jeg har vært her i nesten en uke. Jeg kom hit på onsdag, og nå er det liksom tirsdag uka etter. Jeg skulle egentlig bare være sånn, være her en dag eller noe, men så bare ble jeg liksom her. Så det har egentlig vært litt sånn deilig, og så begynner fadderuka neste uke. Så nå er det jo bare 5 dager til det, liksom. Det er jo litt rart, og så begynner jo studiene uka etter, så det her går veldig, veldig, veldig radig. Så i dag skal jeg tilbake til Oslo, så jeg kjører nå snart. Jeg skal bare vente på Emma og Stina, for de skal sitte på. Ok, det var jævlig dårlig lys. Jeg får liksom ikke gjort så veldig mye med det heller, fordi lyset mitt på rommet er liksom ikke helt fiksa sånn ennå. Det lyset som er i taket her er helt... Jævlig disgusting. Ja, ok, jeg finner fortsatt ikke kontrollen, men jeg klarte å skru på den jævla Starlight Galaxy-greia mi. Jeg synes ikke det ble så veldig mye bedre, egentlig. Men i hvert fall, poenget mitt er at det er noen timer senere nå. Og jeg har kommet til Oslo nå. Jeg kjørte jo inn med Emma og Stina i stad. Så har jeg egentlig vært her noen timer nå, og så har jeg egentlig ikke gjort noen ting. Eller jeg har vært ute og spist med mamma og pappa, fordi de er i Oslo nå. Så for det så har jeg ikke gjort noe. Da har jeg egentlig bare ligget her og spist chocolate og drukket holy water. Altså, det er liksom, det er så jævlig godt, da. Ja, trenger ikke å ha en appell om det. Klokka er liksom nesten 1 nå. Nå skal ikke jeg expose venninna mi her, holdt jeg på å si, men klokka er rett før 1. Og jeg tenkte egentlig bare skulle sove nå snart, for å være helt 100% ærlig. Men ja, jeg tror egentlig bare snakkes i morgen, og så tar jeg det sikkert med noen dager fremover. Vi får egentlig bare se litt hva som hender. Jo, hva faen? Hva faen? Hvorfor ser det ut så jævlig baby ut? Get into it, yeah. Bye, everybody. Good morning, y'all. It's the next day. Oi, gud. Ja, da velva den. Oi, oi, oi. Klokka er sånn rett før 10. Det var ganske tidlig i dag, egentlig. I dag så har kjæresten til broren min bursdag. Og de bor også i Oslo. De bor liksom bare rett ned i gata fra meg. Så jeg skal liksom innom de om ikke så alt for lenge. Men jeg skal vel være der klokka 12. Sammen med mamma og pappa, liksom. Oi, hei, sant. Forresten, det setter her fra Big Book. It's... The fucking best. Den her buksa, og den her hettegenseren. Altså, det finnes ikke bedre liksom, jeg kødder ikke. Så jeg skal bare innom Vinmonopol før jeg drar dit. Og egentlig bare kjøpe en vinflaske eller et eller annet sånt til henne, tenkte jeg. Siden hun har tross alt bursdag. Men det er fortsatt liksom et par timer til jeg skal være der. Så jeg kan liksom lage meg frokost, og jeg har liksom god tid, og det er litt ærlig. Utover det så har jeg vel egentlig ikke noen planer i dag. Som jeg vel sa i går, så kanskje jeg liksom, jeg tror jeg kanskje skal henge med Emma eller noe, men jeg vet ikke helt, kanskje. Og så kommer hun ene inn med kjæresten sin.
sin i dag, Yara, tror jeg. Så skal jeg sikkert bare chille her egentlig. Vi får egentlig bare se hva som skjer i dag. Men nå jeg dritsulten, så tror jeg vi skal gå og lage meg en frokost. Så jeg egentlig veldig trøtt, så jeg orker liksom egentlig ikke å filme det en gang. Jeg tror vi snakkes etterpå. Tutu. Nå det enda noen timer senere, og jeg tilbake i leiligheten. Jeg filmer liksom ikke noe som Henrik og Sara, men jeg kan sette inn et lite bilde her. Så det veldig koselig. Vent, nå det noen som ringte meg. Who was that? Emma. Hei. Hei. Okay. Jeg skal ta sexen, men jeg bare lukse av historiet mitt. Mhm. Vil du kanskje flytte meg til Dronningsarkivskate? Jeg blir gammel også. Mhm. Du kan blogge det? Ah, that's true. Nå? Ja. Ok. Yay! Skal jeg bare komme og hente deg nå da? Ok. Ok. Hva skal du? Jeg skal filme. Ok. Ok, ha det. Ok, så da skal jeg være en veldig snill venn og hente Emma. Eller kjøre henne. Det er hyggelig da, herregud, herregud. Så da skjedde det. Da tror jeg at jeg tar på meg en t-skjorte, for det er jo ganske varmt ute. Den var jo litt sånn der summery da. Ikke se på meg mens jeg skifter. Sånn. Hei. Ja, så da skjedde det. Så da kan dere være med på det. Litt som sånn roadtrip i Oslo. Ikke sånn skummelt å kjøre i Oslo, men... Eller for å være helt ærlig, jeg har egentlig aldri syntes det har vært så veldig skummelt å kjøre i Oslo, jeg. Ikke for å være en sånn person, liksom, men jeg synes liksom det har gått ganske greit. Ok, la oss dra og hente Emma. Hun bor jo bare sånn 2 minutter unna meg nå, da. Det er faktisk veldig koselig. Ok, uansett. Bye. Oi, nå er det bare på med aircondition, altså. Altså, max aircondition. Åh, give it to me. Hvordan i all verden skal jeg komme ut fra den lukeparkeringen her? Ah, det tror jeg faktisk ikke går. Er det det, altså? Det må jo bare gå, da. Ok. Oi. Oi, shit, det går jo ikke. Eller, altså... Jeg tror faktisk nesten ikke jeg får bilen min ut. Å nei. Ja. Så det blir full trafikk nå, liksom. Oh my god. Dette var ikke noe hyggelig. Og så kommer det syklister. Fy faen. Skal vi ut her? Altså. Nei, jeg tror ikke det er det hjelp. Ok. Jeg kom meg ut til slutt. Meg for 5 minutter siden. Jeg synes egentlig ikke det er så stress å kjøre i Oslo. Nå ringer Emma, hva faen altså. Ja. Hei. Kjørte du noen sted? Ja, jeg er der snart. Det har jeg kanskje ikke sagt, men jeg har bilen min i Oslo. Jeg vet ikke helt om jeg skal ha den liksom lenge eller sånn da, men jeg har lyst til å prøve en liten periode liksom. Fordi det som er veldig digg med det er at, ja, man trenger liksom ikke bil for å komme seg rundt i Oslo, men når jeg skal hjem til Tønsberg og sånne ting, så er det sykt digg å bare sette seg i bilen utenfor døra og bare kjøre hjem, i stedet for liksom å stresse med tog og sånt. Det også er jo egentlig veldig dyrt. Skal jeg bare ned her? Å nei, faen. Nå kjørte jeg litt feil vei. Å nei. Jeg kjørte feil vei. Og jeg rygger også. Myp. Hjemme i. Hallo! Jeg kjørte feil vei. Jeg så det. Det var lettest. Ja, dritlettest. Ok, jeg tror kanskje jeg bare kjører. Nei, det går ikke. Det er ikke lov å kjøre der. Jeg snakket til deg mens jeg så ut av vinduet, og så stod det slender, og så hørte det som jeg snakket til henne. Jeg holdt på å si, jeg er babydag. Ja, veldig. Takk, men jeg synes ikke det. Du var fin på håret. Hvorfor ikke? Synes du? Ja, jeg synes det er kult, ja. Takk. Jo, jeg liker det, men etter den der snappen så har jeg litt traumer. Jeg synes det var fint, jeg. Takk. Thanks, babe. Bare en gang. Så, skjedde noe nytt siden sist, eller? Siden i går? Jeg skal ta extension snart, jeg gleder meg. Jeg vet. Kan jeg sette inn et bilde av hvordan håret ditt så ut, eller? Når skal den ut? Sikkert om noen dag. Han var så kjekk. Hvem var det? I did not see him, though. We totally had eye contact. Jeg satt med fingeren min i munnen. Ta det!
du kommer til å se det på kamera. At jeg bare sitter her og prøver å være seduce med øynene mine og bare sånn. Jo, greit, du kan sette det inn. Ja, Emma bommet litt på hun skulle prøve å klippe seg hjemme. Jeg skulle prøve å lage sånn shag vibes, litt sånn der sånn. Layers. Litt layers, litt sånn TikTok vibes. Mm. Guys, when I tell you I fucked the fuck up, I fucked the fuck up. Yeah, I know what you did though. Here's a fucking picture I have, it yeah. Fucking looked. Okay, girls. Hun var så kul. Hvem de? Hun i rød bukser. Oh my god, det var så fine bukser. De er fra Holsveiler. Ser det? Mm. Hva jeg vil ha, sier. De var dritfine, faktisk. Så baby, og så fint hår, det er sånn hår jeg vil ha. I know. Mm. Ja, ja, ha en fin dag da. Okay. Jeg har litt trøblet mage i dag. Åh, jeg også? Ser? Jeg har vært på dosen 5 ganger. Ser? Jeg har vært hos legen og tatt blodprøver på meg, sånn der allergier og sånn. Og så har jeg bare fått masse allergier. Ja. Sånn der mot pea-nøtter og soy. Pea? Hva sier du? Pia. Pia, det heter jo Pea. Ja, ja, det skrives Pea, men jeg sier det er mye kulere å si Pianøtter. Ok, Pianøtter. Og sånn sojabønner og bare sånn masse sånn random ting. Sojabønner, det er jævlig random faktisk. Ja, jeg er bare sånn, kan jeg ikke spise sojasaus så lenge, uansett. Oi, oi. Ikke tut på meg, ikke tut på meg, ikke tut på meg. Nå kjører jeg. Kjøp dere. Åh. Er det her en kris, liksom? Oh my god, kanskje ikke jeg kan kjøre her? Du, nå har du kjørt her, så... Tror du ikke jeg kjører egentlig imot å kjøre felt nå? Nei, jeg tror ikke det. Ok. Hvorfor lager Oslo sånne her veier? Ja, jeg vet det, men seriøst, hva faen er problemet til Oslo? Ja, jeg har hatt sykt mye myggestikk og sånn nå, jeg. Ser? Etter jeg har vært i Karasjok, det er sykt mye mygg i Nord-Norge. Ja. I did not know that. Emma sleia med skinnjakke i Karasjok. Du, det var jævlig varmt da. Det var ikke i Karasjok, det var i Repparfjord. I hva for noe? Repparfjord? Ja. Ok, Repparfjord. Det er litt sånn på utsiden av Karasjok. Eller, okay. Du bare så lokalskjent. Ja, ja. Jeg digger Kjells Café i Karasjok. Sykt god mat. Vibes. Så det er ferdig nå? Ja, kjør nå. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Det er fint. Du, du bare puster. Vet du, jeg må slutte å sette meg selv i situasjonen til andre mennesker. Det er jævlig word. Jeg må bare være meg selv. Ja, yeah, be fierce, be beautiful. Thank you. Be fab. Thank you. Så jævlig fab. Så jævlig. Emma. Oi. Hva? Er det her liksom? Ja. Nå er det du som skal... Jeg hørte ekko mitt ut av meg. Ja, jeg også. Nothing was wrong until you Sorry, came along. Oi, faen. Jeg er usikker. Kjør her. Skal jeg der? Oh my god, det er noen bak oss. Oi. Oi. Ja, ja. Jo, men kanskje. Det ser ut som det er kua der. Jo da, jeg tror vi faktisk, jeg tror det ble riktig. Nei, kjæreste. Nei. Nå må de kjøre. Hæ? Oh my god. Nei, det går helt fint. Det går helt fint. Vi bare følger lysene og pilene. Enig, jævlig. Og det er det beste vi kan gjøre. Krasjer vi, så er det deres feil. Nå er det din tur. Nå kjører jeg. Ja. Så fuck ja. Just go. Følg etter den. Yeah, I'm for me. Yeah, I'm for me. Y'all better stop your vehicles. Thank you. I'm a B-I-M girl, but I know how to fuck. Must, nei. Oh, you have screen her. Ja, men jeg tenker det kommer noen der, liksom. I guess what it is. Oh, there. Okay, go. Herregud. Nå skal du kjøre hjem igjen, hva? Oi, faen. Det går fint, da. Det går jævlig bra. Ok, bye, bitch. Bye, bitch. Ok. Okay. Ja, takk bye. Bare hyggelig, kos deg. Hei. Ha det. Ok, jeg skal hjem nå. Har jeg ikke ham? Er det nå har jeg ikke ham? Oh my god, så blir det ikke grønt. Der. Nå kjører jeg. Oh my god, så sykt jævlig. Sånn, i sted så var jeg sånn, for stedet et kvarter siden, så var jeg sånn, oh my god, jeg synes egentlig ikke det er noe stress å kjøre i Oslo, jeg. Men seriøst, jeg med å reise, det har aldri vært sånn her ille før. Men jeg tror det bare er fordi at jeg blir stresset nå. Skal du skal ut, så kjør da. Oh my god. Noen folk er bare så jævlig dumme. Some people are just like, fucking stupid. Nå skal jeg rett frem. When I'm able to do so, thank you. Og nå er vi gjennom butikken, for jeg må ha Pepsi Max, og jeg vil ha... Oi, nå må jeg begynne å tenke litt. Jeg skal til høyre, jeg. Hun skal sykle over. Det går jo på en måte ikke. Ok, sykler jeg den. Bye, gal. Da var det grønt, liksom, lys for deg. Og så skal jeg... Oi, det er ikke lov å hoste i munnen sin i disse koronatider. Nå tar jeg colaen til Emma fra i går. Den var ikke så god. Det smakte jo vann. Det er ikke så rart. Ok, nå kjører vi. Og jeg skulle ønske at dere kunne se andre veien. Oi, oi. Oi! Nei, Gud! Men du sykler ikke over der du nå. Ok, bra. Og nå skal jeg rett frem en stund, og så skal jeg til venstre igjen. Kan jeg synes det er litt gøy å kjøre i Oslo? Det er mye mer action å kjøre her, liksom.
Det er litt mer sånn der, jeg blir sånn på survival mode liksom, så ja. That's me. Ta på litt lip plumper, det pleier å hjelpe på stress. Everything's gonna be alright. Thank you. I wanna love me. Jeg burde egentlig ha på litt musikk, jeg vil egentlig ha på litt musikk. Go down in history, baby, let me write you. Ok, sirener. Nei, faen. Nå skulle jeg dit. Ja, ja, whatever. Da kan jeg se det her. Ok, jeg stopper ikke for deg. Sorry. Ser homofobisk ut. Oi, nei, nei, nei. Nå kommer det trikk. Da venter jeg på den. Du kan kjøre. Kjør da! Again. Thank you. Thank you. Det er noen kryss i Oslo som bare ikke burde betegnes som kryss, fordi at det var faen. Ja, du kan få lov til å gå og løpe over du, din spreke lille faen. Men jeg tror bare å parkere bilen min, og så kan jeg finne en butikk i nærheten. Oi, holdt du på å krasje i meg? Fuck you for det der. Kan du gå an med røyk og barnevogn? Det er jo også noe... Ja, også noe å drive med. Forbilde for barna dine, og så videre. Neida, tullet. Høy, det er isbilen foran meg, det er litt sånn trygt. Årets beste iskrem. Åh, den så jo faen ikke dum ut enda. Du blinker, men du kjører ikke inn. Hva skjer med det? Hvor skal du? Hvor er det du har tenkt deg? Ja, fint. Ha det. Så jævlig bra. Fy faen, nå er jeg sliten. Ok, så jeg har vært en tur ned i byen, eller egentlig bare borte i Bogstadveien. Jeg dro med meg en firepakke med Pepsi Max hjem, altså sånne svære Pepsi Max-flasker, liksom. Og det er jo dødens tungt, men jeg klarte det, ja, altså. Men det er klart at det var slitsomt. Og så var jeg på Joe & The Juice og kjøpte en Joe's Club. Og så har jeg nå fylt opp i Pepsi Max i dette svære glasset. Jeg er vel egentlig nå klar for å se på noe TV. Ja, jævlig bra fokus. Flott da, han og Martine og Vegard Harm. Fast av en ny YouTube-video. Fint. Men jeg tror kanskje jeg ender den vloggen her nå, for jeg redigerte litt på den i sted, før jeg dro ut til byen, mens kameraet mitt ligger på lading, skjønner dere. Så derfor ikke dere var med på det. Og den har blitt ganske lang, egentlig, så jeg tror egentlig at jeg avslutter den vloggen her. I kveld skal jeg liksom bare være med Emma, og ikke gjøre noe sånn spesielt, egentlig. Men det er nok ikke så jævlig lenge til vi ses, og i hvert fall tusen takk for at dere så på denne videoen her. Hvis dere likte den, og hvis dere er glad for at The Bitch is back on YouTube, så er det bare å give me a thumbs up, så jeg ser at dere faktisk er glad for at jeg er tilbake. Har du ikke abonnert henne, så får jeg sette helvete å gjøre. Og så snakkes vi in my next video, guys. Bye.